Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag folkens er tilbake med en helt ny video på min kanal. Det er Survivor Games tirsdag, og vi står inne på Survivor Games akkurat nå. Skjer her at Fortex har fått fulltatt meg litt annet, men nå står han her nå. Ok, den er greia, skal vi se her nå. Norvin, forblende meg, please. Men jeg kan ha god bils, men jeg kan dessverre ikke gjøre det. Men uansett, vi skal spille Survivor Games i dag, det kommer til å bli superspennende. Jeg skal ta oss og joine Svangens 58, jeg skal ta som gikk meg først til Survival Games Master 899. Ok, så nå er det veldig dårlig timing for at et helikopter skal komme. Så, skal vi se da, Futuristic City, den kan jeg ta. Den kan jeg ta, vet du. Skal vi se da, starte matchen om 5 sekunder, så da gir jeg meg mitt beste skudd. Og så ser vi hva som kommer til å skje i den survival matchen her i alle fall. Ok, så jeg er klar. 3, 2, 1, og go! Ok, nå kjører vi på. Kom igjen, diamant, supert. Ok, vi får ikke noe bedre enn det. Gjorde ikke det, tok de skytte her, den gjorde de ikke. Ok, her får vi noen arrows, litt sånn. Litt gull og sånn, og da bare hopper vi ned, og så skal vi se om vi finner noe spennende her. Så, jeg tror kanskje jeg skal prøve å gå under her en gangen her. Jeg har aldri gjort det før, så det kan bli ganske spennende. Så skal vi se hvor vi kommer ut den. Det blir veldig spennende, altså. Det blir det. Så også det var en spiller bak her også, som skjedde et eller annet med. Men jeg maskerer på å se om vi finner noen spesielle kister med et eller annet i. Vi kommer ut her. Ok, den er grei. Dette var kister med en gang, faktisk, så den kan jeg ta. Fått en TNT, så hadde jeg ikke mer med det. Og ikke noe mer her, nei. Skal vi se her nå, så kommer vi oss oppover her nå. Enda med kiste, herlig. Veldig giret på å se om vi finner noe mer i kisten. Vi har allerede en legging, så vi har allerede helmet. Nå mangler vi bare boots og en chestplate. Men bak i her så mener jeg at det er en sånn et eller annet noe ting-tang-tang-tang. Noe stort i alle fall. Her ja, her har vi det. Ok, supert. Skal vi se her nå. Her i alle fall er det craften i enchantment table. Her er det lenge kista. Var ikke det. Får vi se om det er noe annet lurerier her da. Jeg vet at det er kista her. Det må det være. Jeg vet også at det er en tardo her. Her skjer en annen spiller. Oi, han er bra mål. Oi, shit. Han er bra mål. Nei. Au. Ikke ta meg. Ikke ta meg, please, ikke ta meg. Skal vi se, ok, jeg fikk alle for den her da, og jeg skulle ha tatt bua der, men det fikk jeg ikke til. Ok, han i alle fall har en bua, ser jeg. Han har en bua i alle fall. Og jeg fikk, damn. Ok, kom igjen. Ok, yes. Ok, nå er vi ferdig. Nå har vi varmet opp. Den er jeg. Ok, da er det 5 sekunder igjen. 4, 3, 2, 1. Og der kjører vi. Ok, go. Den er jeg. Ok, jeg skal se. For en annen med. Supert. Vi bare springer på. Vi bare kjører på mens i gang. Spring opp hit og se om vi får noen kister her. Det må vel i alle fall være noen kister opp her da. Det må det være. Skal vi se her nå. Om det er noen kister her nå. Det synes jeg er spennende. Jeg kan sikkert ikke komme innom. Og så, ja. Vi må være egentlig bare fort etterpå her. Se om det er noe. Oi, sånn. Ok. Ja, oi, skal se. Oi. Hei, du, jeg er Survivor Games Master et eller annet. Nei, ja. Dere vet ikke hvem jeg er. Jeg er ikke Norvin. Jeg er Survivor Games Master Pro 99, eller hva enn jeg heter meg. Jeg kan nikke meg til. Dere vet ikke hvem jeg er. Jeg har nikket meg selv, dere vet ikke hvem jeg er. Dere vet ikke. Ok. Vi må finne i alle fall kista. Vi må gjøre det. Vi må ta oss og finne oss noen stash. Forhåpentligvis så er det ingen som har tatt her. Herlig. Sverd. Supert. Skal vi se her nå. Ok. Au. Nei. Hvorfor gjør de det her? Hvorfor det da? Hvorfor gjør de dette? Hvorfor det? Hvordan vet de? Hvordan? Nei, ok, vet du. Nikt. Vi må nikke oss det. Jeg er ikke Nordavinden. Ok, så skjønner vi 59.
Gjør vi. Ok. Jeg ikke nordavind. Nå, hva er det denne kutta? Jeg ikke nordavind, det vet du. Ok. Alright, så da er vi tilbake på den samme banen. Vi tilbake på startstreken, og nå starter vi. Ok, de må slå meg, da orker jeg en gang å prøve, å ta midten. Så de må slå meg, for at, altså, jeg nikker meg til, jeg ikke nordavind. Altså, jeg ikke nordavind, ok? Jeg ikke det. Han, jeg fikk noen boots, det heldig, gris. Jeg vil ha boots, nei, ok. Ja, jeg vil ha noe sånn der. Jeg mener, leggings som han fikk, det var ikke boots. Ok, skal vi se da. Kom oss opp her, og så må vi bare spurte opp. Tar vi lunsjbanen her nå, og så tar vi og booster oss rett opp. Så tar vi oss og går gjennom denne husen her, for det er jo selvfølgelig Hyrule Zone, hvor det er så mange gode kister. Jeg finner i alle fall litt mat, det er jeg ikke så veldig supergira på egentlig. Vi trenger rustning og sånn, vi trenger ikke noe mat og sånn, vet du. Vi må ha rustning og hele din gode pakke her. Men det var ikke så veldig mye spennende inn her da, i alle fall. Han har sikkert sverd, han har selvfølgelig sverd. Hvorfor må det være sånn? Hvorfor kan ikke jeg få sverd og noen sånne armer og sånne? Vær så snill da. Hvorfor kan ikke jeg få det? Hvorfor kan ikke jeg få det også? Ok, du, Maxima. Kan du ta meg ned kisten som er bak meg? Kan du gjøre det, vær snill? Can you do my red flamer, please? Oh shit, jeg dø. Nei, ok. Jeg var akkurat ikke dø. Gå og se nå. Hva, stikker jeg? Hvorfor er det sånn da? Jeg har nikket meg til jeg gikk nord av min! Herregud! Hvorfor skjer det sånn da? Ok. Prøv på nytt. Vi prøver på nytt. Jeg skal i alle fall komme og klare meg. Jeg skal klare å komme lenger. Ok, Konnas. Ja, vi har ikke noen valg. Da blir det Konnas. Ok, så da er vi tilbake på Konnas-mappet. Vi kjører på. Jeg har ingen anelse på hvordan jeg vet hvem jeg er. Helt og slett. Vi bare springer på og begynner å slå meg med en eneste gang. Etter annet med at jeg kan ikke nikke meg til noe bra navn, for de kjenner meg igjen hele tiden. Ja, det er jo helt katastrofe der. Ok, men skal vi kjøre nå. Ja, selvfølgelig kjenner folk etter meg. Vet du, jeg beklager, men jeg må bare ta meg ut. Kan vi være snill og få noe gear? Det kan vi ikke. Får jeg noe gear nå, så bruker jeg... Oi! Så bruker jeg sjansen min på å prøve å få ut noen. De tar den der. Ok, skal vi se om det er noe spesielt inn her da. Her er i hvert fall noe. Ok, det er tatt. Ok, da må vi bare springe med en eneste gang vekk, altså. Da må vi gjøre det. Dette skulle vi ikke. Vi skulle over opp her. Nå skal vi se her da. Håper ikke her er luta, for da kan jeg få sverd noe sånt, ikke da. Boots, ja. Akseptabelt, ikke da. Her da, kan jeg ikke lurte her og siden at det er så midt i. Ok. Ja, jeg orker ikke å ta akkurat. Jeg orker ikke. Men uansett, jeg har i alle fall en del ting her. Han har sikkert noe bedre. Ok, han har fiskestang vel på kan. Ok, da har jeg ikke veldig lyst til å fighte. Ok, kom igjen. Nei da du. Rett i kobbebø. Rett i kobbebø med deg. Kom igjen. Kom igjen nå. Skal vi se nå? Oi, Nupix. Ok, hvem er jeg skal ta da? Jeg vet ikke hvem jeg skal ta. Her kommer det jo folk overalt der. Så døde vi igjen, og det her går jo ikke. Herregud, vi må komme litt lenger vekk. Ok, skal vi se. Prøv å nikke oss igjen. Vi skal prøve å nikke oss igjen til litt bedre navn. Ok. Et bra nikk. Norsk trønder. Norsk trønder. Ok, der. Den er rei. Da vet du, nå. Forhåpentligvis er det ingen som gjenkjenner meg nå. Nå tror jeg nok det er ingen som vet hvem jeg er. Nå er jeg vel helt hidden her nå. Det er ingen som har ingen anelse på hvem jeg er. Ok, så vi er tilbake på Eadisaurus. Vi springer, eller vi kjører på menneskegang her nå. Der gjør vi det. Ok, vær snill og ikke slå meg om gangen her, kompis. Kom igjen nå. Ok, vi fikk iallfall boots. Supert, vi bare kjører på menneskegang. Se om vi finner noe snasent i kistene. Eller kanskje kommer oss opp her. For vi brukte veldig mye tid her nå, men vi bare kjører på menneskegang, altså. Vi gjør det. Ok, bare pass deg, kompis, pass deg. Jeg skal ha kistene. Hvor er kistene den? Hvor har dere lagt kistene? Her da, please. Nei, ok. Andre etasjen, kom igjen. Give it to me. Kom igjen. Det er jo ingenting her, jo. Det er jo som et spøkelsehus, det er nesten. Ikke noe kista. Ok,
Prøv på nytt, her var siste. Ok, ok, supert, herlig. Der får vi noe av sverd. Ja, stone, steinøks, supert. Skal vi se her nå, vi går jo bare rundt og bare skal prøve å ta folk her nå. Ok, hvor er personen som stakk opp her? Den stakk tydeligvis av, den er grei. Men jeg hører den ikke, det er en person her også. Ok. Kom igjen, vi må klare å ta det igjen. Ok, her er en person, han har øksa nå, høytene. Han har sikkert øksa nå. Skal vi se her nå, han der må jo ta, han her kan ikke ta mer liv igjen. Han her kan ikke ta noe mer. Skal vi se, her er han en tasje i alle fall. Nå må ikke han der komme inn her altså. Da stikker av, hvis han der kommer inn. Hvis han der kommer inn, så stikker av med en eneste gang. Åh, ok. Han gjorde nok det da, så det er fint. Åh, chestplate, herlig. Fikk vi det? Supert. Nå mangler vi bare et litt bedre sverd. Vi mangler også en fiskestang. Vi mangler bue med litt piler og sånn. Og så er vi egentlig ganske ready to go, tenker jeg meg. Åh, shit. Nå skjønner jeg to sikker her. Oi, jeg blir... Ok, den fight jeg. Supert. Da ble jeg kvitt dem. Herlig. Herlig, da ble jeg kvitt dem. Supert. Ok. Jeg har jo ikke det beste da, altså. Jeg har en øks. Jeg vil ikke si at det gjør så mye skade i det hele tatt, egentlig. Jeg vil egentlig ha et steinsverd fremfor en øks, for å si det sånn. Ja, jeg får nå i alle fall litt rann i kista han. Jeg får jo ikke noe mye. Han der hadde nesten ingenting av armoren. Så vi kan prøve å ta han ut om sånn. Her har vi en dispenser-anslag. Press button to get head. Ok. Den greia, jeg vet ikke hvorfor, eller hva den der gjør. Men prøv på igjen. Ok, der er han der. Ok, jeg tror ikke... Jeg tror virkelig ikke... Vi kan prøve challenge den. Vi kan kanskje prøve et eller annet. Skal vi se da, få til plassen her, ok. Kom igjen, kjøs en pinguin, ok, pinguin, ok. Slår vi nok av den her. Åh, yes, det tok en. Åh, olé! Åh, damn, man! Det tok ut den her, jo. Det hadde jeg ikke trodd. Det hadde jeg absolutt overhovedet ikke trodd at vi kom til å ta ut. Åh, wow. Shit, wow, man. Ok. Ok, nå kjører vi på. Vi kjører på, vi tok ut den der. Vi skal ta ut den her nå. Nå føler jeg meg at nå er jeg sig her. Nå kommer nordavind med stormen. Stormen kommer som et olje av lien bortsett til han der. Setshai Beko 7. Ok. Men, straks i gruppa her, han. Ja. Nå kommer stormen til, vet du. Nå kommer han med kvarten av. Jo, han er her. Ok, nå kompis. Nå kommer jeg etter deg. Nå må du ikke finne på noen fanteri, for nå kommer jeg. Hva er det å si her nå? Hva slags smarte triks den her har jeg ærme? Han er på her nå. To stykker unna her også. Vi skal ta han her. Jeg er fast bestemt på at vi skal ta han her, altså. Jeg er det. Han har mye bedre armor enn oss, men jeg tror vi kan catche den opp med noen rods eller sånn. Vi får se. Ok. Kom igjen, han har steinsverd, han har gull, han har, tror han er litt bedre enn meg. Han har kjent å tørne, garantert. Kom igjen, ok, han ser meg der. Han ser meg der, så. Åh, der sprang jeg med en gang, der sprang. Kompis. Kom igjen, da. Vær så snill å få noe sånn feil et eller annet. Oi, shit, ok. Det var ikke lurt. Nå ser jeg meg etter meg, så han gjør ikke det. Jo. Han gjør det. Han gjør det, men det skal han ikke få opp til. Åh, spring, oh my god, Jesus, fred gud. Ok, inn her, wow. Ok, herlig. Han kom i alle fall inn dit. Han i alle fall så den der, den var bra. Ok, men han er i alle fall langt bak meg nå, jeg tror ikke han klarer å rekke meg han her nå. Det er ditt match, det blir spennende. Jeg skal se, kan vi vote for ditt match også? Da vil jeg vote for Harmony. Harmony er faktisk en map som er laget av min kompis min, og beste kompis min, som heter Sumaris. Sammen med to kompiser som heter Krissix og Lefserull. Så det er egentlig... Jeg synes det er det fedeste ditt match arena. Jeg synes det skulle være det som er standarden. Eller på hva som skulle være det egentlig ditt matchen.
arenaen, men uansett, det går fint. Vi skal spille på den nå, så det er supert. Vi mangler fortsatt et sveinsverd, vi har bare et gull, så det kan bli ganske spennende. Jeg tror ikke noen som teamer her også, forhåpentligvis ikke trykker det. Så det kan være vi har en god sjanse. Det kan være at vi har en veldig god sjanse også. Så, ok, skal vi se, Tuttleface der. Vi har Search et eller annet, noe sånt der. Og så har vi... reaksjon der, ok. Og her inn har vi et craft table. Ok, så vi kan craft inn her også. Ok, takk, takk. Men vi kan dessverre ikke ta han der også. Ok, de teamer jo, selvfølgelig gjør han det. Selvfølgelig, han her fyren her, han her har jo... Han her har jo grep å stille. Selvfølgelig gjør han det. Selvfølgelig gjør han det. Vi kan jo ikke... Ja, vi er selvfølgelig må være team også, han her. Ok, ja. Kom igjen, kom igjen. Vi må bare prøve oss på... Ok, jeg ser ikke hvordan han spiller ned. Jeg ser ikke engang hvordan spiller han var en gang eller. Men sånn går det, ja. Search brett eller annet. Få han, ok. Han... Hva skjedde med han? Klarer... Ok. Hva skjedde der egentlig? Død han, eller hva... Hva skjedde? Skal vi se hva Turtleface gjør her nå. Av han som tatt dessverre. GG. Han var med 6 hjerter. Han gjør det. Han gjorde det. Dessverre. Men yes, vet du. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Dere får gjerne ta og legge en tommel opp hvis dere likte den. Ta gjerne også og legge en kommentar og si hva du synes om igjen. Ta gjerne også og abonner på kanalen. Det har vært superkult om du kunne ha gjort det. Så hvis du likte videoen, så gjerne ta og følg den til vennene dere. Så hvis du ikke likte videoen, så gjerne fortell det til meg. Så følg meg på Facebook, Twitter, Instagram eller Snapchat. Ta gjerne også og gjør det. Og så får dere ha en riktig god dag videre. Og ikke minst, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.